folk sier jævla jøde, jødepik, skrike ut jøde hvis folk gjør noe dumt, skrike til hverandre, jøde kom hit, hva faen er det du tror du gjør, jøde? Ok, er det meg de tenker på? Eller hva er det, hvem er det egentlig de refererer til? En stor del av meg er det at jeg er jøde. Så hvis jeg ikke forteller det til folk eller holder det skjult, så føler jeg ikke at de har blitt kjent med meg, da, hvem jeg er. Det vanskeligste å være jøde i Norge i dag, det må jo være det at man innimellom føler at man er nødt til å skjule litt av identiteten sin, da. Det med at for eksempel man skjuler davidsstjernen hvis man har den rundt halsen, eller man veier seg for å fortelle at man er jøde når man møter nye mennesker. Men det å være jøde i dag, så har de fleste opplevd et eller annet. Jeg er veldig heldig, jeg har ikke opplevd noe fysisk mot meg, men jeg har liksom, folk har kommet og fortalt type jødevitser som de synes er veldig morsomt. Så etter hvert lærte man til at når folk spør om jeg har lyst til å høre en jødevits, så sier jeg nei takk, jeg tror jeg står over. Det kan være at jeg sitter på T-banen for eksempel, og så kan jeg høre at folk sitter og snakker med hverandre og bruker jøde som skjellsord. Ganske ofte i en samtale. Og det er noen ganger jeg kan tenke sånn, skal jeg snu meg nå og si at jeg er jøde? Hvordan vil de reagere da? For ofte når man på en måte står frem og på en måte er stolt av å være det selv, så blir folk veldig ubekvemme med at de har brukt det som en skjellsord, da. Og jeg tror det er en av måtene man er nødt til å gå frem for å få, det, for å få slutt på å bruke jøde som et skjellsord. At folk går frem og tør å si jeg er jøde og jeg er stolt av det. Skal jeg ut og grille med de jødiske vennene mine? Ja, jeg har jo masse forskjellige venner, men i dag er det altså de jeg skal ut og grille med. Det blir koselig. Jeg håper jo at når jeg får barna, hvis jeg da er bosatt i Norge, så er det mest sannsynlig er at de på en måte kan være åpne om at de er jøder, at de ikke opplever noe negativt rundt det, da. Men at folk mer er interessert i å høre hva det vil si, at det bare er helt vanlig, at det ikke er noe big deal, da. Så drømmen min er jo å bli barnlege, og kunne få lov til å jobbe for Leger Uten Grenser et annet sted i verden hvor det trengs. Det er den store drømmen, så får vi se om jeg får det til.